Da tar vi time nummer to og går til side 81, oppsplitting av utfallsrom omega. Så da skal vi se igjen på det samme eksempelet med Nasdaq og Nyse, som vi har laget sannsynlighetsreva i forrige side, og gjør det matematisk. Og da skal vi gå gjennom det her. Når vi går gjennom oppsplitting av utfallsrom omega på side 81, som vi nå skal gjøre, så skal vi gjøre det litt grundig. Hvis vi skulle ha løst en oppgave rundt dette her, for eksempel da, oppgave 3, øving 1, så kan vi gjøre det litt kortere. Så det vi gjør nå er veldig fundamentalt, i den forstand at det er mer detaljer enn det vi egentlig trenger hvis vi skulle ha laget en sånn oppgave, fordi at vi trenger å gå gjennom litt teori da, hva som gjør at situasjonen er som den er, behind the scenes. Og det er litt behind the scenes vi skal gjøre nå, og når vi skal gjøre etterpå da, som vi også tenkte, litt rann så skal jeg gå gjennom deler av oppgave 3 etterpå, som er da i hjertet av det vi har gått gjennom nå, så forventer vi ikke så mye detaljer rundt det, litt kortere svar. Men la oss gå gjennom. Side 81. La oss igjen se på eksempler fra forrige avsnitt. La oss løse oppgaven ved regning denne gangen her, og ikke bare visualisere ved hjelp av et sannsynlighetstre. Og da ser du at vi definerer oss her, og det er ikke alltid, som regel så er det ikke vits å skrive opp det som står i oppgaven, men akkurat her, det aller viktigste her, kan være bra å ha. A er samme som teknologi, altså det at vi har investert i teknologi. Og vi kaller da begivenheten B for det at vi har valgt børsen Nasdaq. Og vi kaller da B2, så B for børs, så det er jo bra. Men vi har børs 1 og børs 2, Nasdaq og Nyse. Så det synes jeg var en bra notasjon. Så da ser dere at B-en står for børs, og derfor så er B en veldig god notasjon her, og det er en del av businessen, både i matte og statistikk, finne gode notasjoner. Å finne gode notasjoner er altså en måte å sette seg inn i oppgaven på. Men som sagt da, det er ikke vits å skrive ned alt som står i oppgaven her nå, men akkurat dette har jeg lyst til å skrive ned. Og eksperimentet er da å trekke et fond som amerikaneren har investert i, så det er en trekkesituasjon. Det er det som er situasjonen her, og utfallsrommet, det er dette her, står av dubletta, eller to tuppel, kan vi skrive. Så hvis dere vil, så kan dere skrive her, sånn som dette. Av og til så bruker vi to tuppel, av og til dubletta. Så det er litt smak og behag, så hvis dere vil, så kan dere si to tuppel. Kan dere gjerne skrive ned det her, sammen med meg, tuppel. Og det er fordi det er to sånne. Hvert utfallsrom består av to element. Der, og der. Altså to tuppel. B, A. Så det er bare fire muligheter. Det er Nyse eller Nasdaq, og så er det teknologi eller ikke teknologi. Så det er altså totalt fire muligheter og fire utfall her nå. Og de fire utfallene som beskriver det hele verdensrommet vårt, den består av de fire utfallene her nå. Og da ser vi at B1, det er da matematisk sett, så er det det underrommet her, ikke sant? Det blir disse to karene her. Det er de røde. Enig. Nå ble det dessverre akkurat en sånn blokk foran her da. Men B1, som er da Nyse, det er da det vi kaller... Nå har jeg faktisk blandet dette her, ser jeg. Ser dere det? Ja, jeg har blandet en av to, ser dere. Ser dere det? Det her... Det her skal være 1, ikke sant? Er ikke det? Og så skal den der være 2, stemmer ikke det? Sånn, ja. Det skal være 2 der, og så skal det være 2 der. Skal det ikke det? Og så skal det være 2. Den røde som er 2, er ikke det? Jeg har bare gjort omvendt, ja. Jeg har søren på en rota etter, ja. Jeg har bare tatt feil farge, Harry. Ja, det er det jeg har gjort. Det er bedre. Altså, det er riktig sånn det står, bare til du burde bytte om rød og blå. Ja, ser dere det? Ja, det var klønete. Det skal jeg ta og sjekke. Så bare la det stå sånn som det er, men fargekodene her er feil da. Ja, fole klønete da. Ja, jeg prøvde å være pedagogisk da, og så ble jeg stikk motsatte. Greit, så notasjonen er rett, og fargekodene der er rett, men fargekodene her er feil. Så la oss bare leve med det. Så det betyr at vi har to utfall. Vi kan altså skrive utfallet på en måte der, ser du på det?
at vi, da blir det mer komprimert, fordi at vi ser at skal vi se her, jeg må prøve å få det litt mindre, sånn, der. For vi ser da at disse to første, disse, ja, nå blir det fargene feil, men sånn, er disse to der, tilsvarer den, og så to andre her, tilsvarer oi, sånn. Den der, right? Så det, vi kan skrive altså utfallsrommet på en litt mer kompakt form her nå, da, ser du? Men dette utfallsrommet og dette utfallsrommet er det samme. Det bare at vi skriver på en kompakt form. Så går vi og ser her nå. Så nå tegner jeg et Venn-diagram. Og la oss tegne opp et Venn-diagram sammen, for det, ofte er det ekstremt viktig og veldig pedagogisk. Venn-diagram. Da tegner vi opp hele verdensbildet. Det er sånn som dette her. Det er vår hele omega. Sånn som dette. Og så deler vi inn det verdensbildet i to, fordi at vi, amerikaneren her, han investerer bare i to børser. Og la oss da for eksempel dele det inn sånn som dette. Altså det er ikke nødt til å være 50-50 akkurat, og det er det ikke her heller. Men Venn-diagram er bare prinsippdiagram, så for å se prinsippet, så det er ikke helt i proporsjoner, det gjør ingenting. Men da kaller vi det her B1, som er lik Nasdaq. Og så kaller vi det B2, som er lik Nysø. Og da har vi delt verden vårt i to. For det er bare to muligheter vi har. Han investerer bare i de to fondene, og to børsene, og ingenting annet. Men så deler vi inn fondene her nå, da har vi en begivenhet her nå. Og det er da de fondene som investerer. Og noen av dem skal vi se om den der er riktig. A skal vi bare tenke om hvordan den her er. A. Hva er A for noe? Hva er jeg definert som A? A er teknologi, ja. A er teknologi. Du burde egentlig kalt den T for teknologi, men ok, det er ikke så farlig. A, det er greit nok det. Og da ser vi her nå at A er teknologi, så leser jeg at dette her er teknologi. Så A er lik teknologi, det står her nå. Og da er det her A-en vår. Så denne er A er lik teknologi. Right? Så litt rann av teknologiaksjene er altså teknologiaksjer som vi investerte i på Nasdaq-børsen, er der. Og litt annet, og litt rann av aksjene i Nysø er også teknologiaksjer. Så tar jeg og splitter opp den der, og sier at det her, den annen her, det er en begivenhet. Og den kan jeg dele opp i to. Det kan dere se på den røde. Pluss den grønne. Er dere enige? At jeg kan alltid splitte opp. Altså et ark kan jeg dele opp i to. Jeg kan rive den i to. Og så får jeg to deler. Det har jeg alltid lov til. Så det røde, det er teknologi og Nasdaq. Børs 1. Enig? At den røde er den karen der. Pluss den grønne. Og den grønne, den er altså A og, altså overlappen mellom A og B2, som er Nysø. Right? Kjøper dere den? Så hvis du tar bare og skriver opp den her litt på mer kompakt form, da, så skriver du opp sånn som det her. Men, legg merke til en ting. Vi har ikke, det her er begivenhet. Og her har jeg gjort en feil, fordi vi plusser ikke sammen begivenheter. Hva er det vi gjør med begivenheter? Hvilken operasjon er det som gjelder for begivenheter? Gjelder pluss? Eller ganging da, gjelder det? Nei, det er ikke ganging heller. Vi kan ikke gange begivenheter. Vi kan ikke plusse begivenheter. Hva er det vi gjør med begivenheter?
Hva slags operasjoner det som gjelder for begivenheter? Begivenheter. Operasjoner. For begivenheter. Vi har for eksempel A og B. A eller B. Og sånne ting. Det har vi. Så vi har snitt og union. Snitt og union. Dette står for union. Så vi har ikke pluss. Så jeg har gjort en feil her. Hva skal stå her? Eller må det stå. Fordi at det rødt eller grønn. For at rød og grønn overlapper dem. Nei, de overlapper ikke. Så det er ikke overlappensynlighet. Det er eller. Så det vi kan si da. At det her er i anførselstegn pluss. Og det her er i anførselstegn multiplikasjon. Så og er jo ganging, ikke sant? Det er jo derfor vi har multiplikasjonssetninga. Mens det her er jo det vi kaller addisjonssetninga, da pluss pluss er vi. La meg skrive opp dette her. P av A og B, det er lik P av A gitt B, ganger P av B, right? Og det er multiplikasjonssetninga. Dette er og, og det er multiplikasjonssetning. Enig? Så og-en tilsvarer ganging. Enig? Da la oss ta det andre. Strek og strek, og så tar vi her for den andre setningen. Det var P av A eller B. Det var P av A. Oi, sånn. Pluss P av B. Minus P av A og B. La oss bare glemme den der inntil videre da. Og det her er eller. Enig? Og da ser vi at eller tilsvarer pluss. For da får vi pluss av sannsynligheten. Det er sannsynlighetene vi kan plusse. Og sannsynlighetene er reelle tall. Men mengden kan vi ikke sette pluss og minus, kan vi ikke sette pluss og ganger på. Så vi kan ikke plusse og gange en mengde. Da tar vi og snittet eller unionet. Så derfor så gjorde jeg litt feil her. At vi kan ikke plusse sammen en rød mengde pluss en grønn mengde. Det er eller. Så den plussen her er på en måte feil. Så det her er rødt. Eller rød. Og den her er grønn. Så det jeg sier, det er at jeg splitter opp den A-en her i rød eller grønn. Altså summen av, kan du si, men summen av mengder er altså unionen av mengder. Så, la meg ta bare og skrive opp det der. Nå bare skrive opp, for det ble så mye skrift her. La meg bare skrive A er lik, og så skriver vi opp det her en gang til. Det er A og B1, eller... Så kommer det her. A og B2. Enig i det? Så det eneste jeg har gjort er å splitte opp det her, sånn som jeg rier opp i ark, skal offre et ark. Bare gjør det. Er dere enige i at det her er hele verdensbildet? Og hvis du har da en... Hvis du har en delmengde her nå, så skal jeg ta... At jeg ikke får til det, altså. Vi får se. Ok. Der. Nå tok jeg ut en delmengde. Her er en delmengden vår. Ser dere det? Jeg tok ut en delmengden. Og dette er delmengden. Og dette er A-en vår. Det er A-en. Og det er teknologi. Og jeg har lov å splitte opp teknologi i to. Nyse, Nasdaq. Og summen av disse her blir jo akkurat sånn. Enig? Og det har jeg selvfølgelig lov til. Så den her i sin helhet er jo samme som den, union den. Med andre ord, helheten her er det samme som den pluss den. Eller union den.
Klart jeg har lov til det. Så det ikke noe galt. Så, so far, so good. Men det jeg gjør nå, å gjøre det her, venstre side, lik høyre side. Venstre side, lik høyre side. Og så tar jeg P av høyre, og P av venstre, sånn som dette. Da gjør jeg det. For dette en mengde. Og så tar jeg operasjon P på venstre. Da må jeg gjøre operasjon P på hele høyre, og skrive en kjempeparentes. Enig? Ok. Men nå spør jeg her nå. Dette er hva for noe? Det gjelder. Hvilken setning gjelder da? Når vi har eller? Hvilken setning gjelder når vi skal ha et eller-uttrykk? Generelle addisjonssetninger. Det helt rett. Så da bruker vi generelle addisjonssetning. Skriver det bare her. Bruker generelle addisjonssetning. Og nå spør jeg spørsmålet. Den røde her nå, og den grønne. Overlapper dem, eller overlapper dem akkurat ikke? Så to karene her. Den røde og den grønne, overlapper dem? Nei, det som puslespill som perfekt ikke overlapp. Og hvilken setning gjelder da? Den generelle eller den spesielle? Da er spesielle. Og den sier at når det skjer en addisjonssetning, så er det bare å plusse sammen, så hva er den der? Right? Da får vi P, venstre sida, er det med, sant? Den er P av A. Men da vet vi at eller er det samme som, la meg ta bare skrive opp det her. Setninga. Addisjonssetninga. Den sier sånn, som er. P av A og B, den er samme som P av A, pluss P av B. Minus 0 da, for at vi har ikke overlapp. Så når vi har eller, så tilsvarer det når vi har P på begge sider, bare pluss. Så da får vi her, venstre sida blir jo det ned, men så får vi den første, den røde, P av rød, som er hele dyret der. Pluss blir den der da, P av hele dyret der, som er A og B2. Da har vi brukt addisjonssetninga. Er dere som husker multiplikasjonssetninga? P av A og B. Er dere som husker hva det var? Er dere som har den i hodet? Først så var det P av A gange. Og så var det egentlig sånn da, gitt B gange P av B. Right? Men har vi uavhengighet her? Ja, vi antar at vi har uavhengighet. Og hva skjer med den her da? Da er den bare at det regner i Kina, da blir den her bare P av A. Så det som skjer da, at det her er bare multiplikasjon av den ene, multiplisert med den andre. Så og blir bare multiplikasjon. Men så la oss gjøre det da her nå, og skrive ned den her. Vi trenger ikke ta den spesielle, vi kan ta den generelle her. Så da bare bruker vi den da. Så la oss ta den første. Her er det og. Hva blir den første? P av A gitt B1 ganger P av B1. Enig? Pluss P av A gitt B2 ganger P av B2. Da setter vi inn. Hva var sannsynligheten for Nyse? Tror du det var gitt at vi har teknologi? Den fant vi jo ovenfor. Skal vi se her nå? Bare slik at vi får det her. Så her ser dere at teknologi var A. Så dette her var teknologi A.
gitt nyse, som jeg tror var B1, tror jeg det var. Så det var 0,80. Så en karen her, den er 0,80. Hva er sannsynligheten for nyse? Jo, det var 0,75, for det var det som var oppgitt her, at sannsynligheten for Nasdaq, mener jeg. Nasdaq var 0,75. For det er den her, som er lik 0,75. Da er vi ferdig med Nasdaq. Da tar vi nyse. Hva betinget sannsynligheten her? Jo, det var nyse sannsynligheten, som var 0,25. Så det er pluss. Pluss 0,25. Da har vi tatt den her, for denne karen er lik 0,25. Og så var sannsynligheten for nyse. Nei, det var det ikke. Den der var ikke 0,25. Den var 0,4, var det, mener jeg. Den var 0,4. 0,40 var den. Og så var den her, sannsynligheten for nyse alene, var 0,25. Regner vi sammen det, og får 0,70. Denne settingen her var litt vanskelig. La oss rekapitulere hva vi har gjort. Når vi har splittet opp utfallsrommet i to, så har vi alltid lov, når vi har en begivenhet, sånn som det her, så har vi alltid lov å ta en begivenhet som er inne i verdensbildet. Vi har alltid lov å splitte den i to. Så det vi gjorde, vi tok den begivenheten her, som er en stor en, og splittet den opp i to. Og da må vi bruke eller. Så brukte vi både addisjonssetninger og multiplikasjonssetninger. Vi brukte addisjonssetninger her, for det er eller. Men internt her, så brukte vi addisjonssetninger. Så da brukte vi multiplikasjonssetninger. Så vi brukte begge setningene. Da kom vi frem til denne formelen her, som er en egen formel, som kalles da oppsplitting av utfallsrom. Og da ser du at her fikk vi 0,70 når vi regnet på det matematisk. Og hvis vi går tilbake igjen og så på når vi bare gjorde det her med sannsynlighetstre, sånn som dette, så fikk vi også 0,70. Men da fikk vi 0,70 bare ved å lese av på figuren, bare å lese av sannsynlighetstreet. Mens her, det vi gjør på tavla, da gjør vi det matematisk. Og av og til så er det ene hensiktsmessig, og av og til så er det andre hensiktsmessig. Men da vil jeg at alle sammen skal slå opp på side 84, og da skal vi se på setningen her. Og det er dette som vi kaller da oppsplitting av utfallsrom. Alle slår opp på side 84, oppsplitter han utfallsrom i to. For betingelsene A og B gjelder at, bam bam, at du har en enkeltbegivenhet A som du kan splitte opp i to. Og da har jeg et spørsmål. Gjelder den her under noen forutsetninger, eller gjelder den alltid? Forutsetninger, eller alltid? Hva mener dere? Oppsplitting av to, er det noen forutsetninger, eller alltid? Står det noen forutsetninger her? Det gjelder alltid. Det gjelder alltid, for det står ikke noen forutsetninger. Det står for A og B gjelder at, så det her kan du gjerne skrive alltid på. Oi, sånn. Altid. Altid. Så det jeg har lyst nå, at vi tar oss en minipause fra nå.